Da skal vi fortsette arbeidet med temaet vårt, og nå skal vi skrive selve fagteksten. Og da har vi gjort det sånn at vi har satt opp noen småstasjoner hvor dere kan hente mer informasjon hvis dere trenger det. Det går an å gå på datamaskinene. Vi har satt opp to datamaskiner, så, men jeg styrer dem til å gå der og hente litt informasjon hvis man vil. Så ligger det bøker om universet på hylla der borte. Hvis dere ønsker å gå og se en bok for å finne litt mer informasjon om det temaet det vi skriver om. Vi skal altså begynne å skrive hoveddelen. Og så skal vi altså skrive innledningen og avslutningen til slutt når vi er ferdig med hoveddelen. Da setter vi i gang og begynner å skrive. Så kommer dere til meg for hjelp om datamaskiner og godkjennelse. Vær så god. I et sånt opplegg så er jo noen elever klare til å skrive allerede direkte etter denne lesingen. Andre elever trenger mer hjelp og mer informasjon for å komme i gang. Derfor må vi legge opp til en litt tilpasset opplæring, hvor elevene får mulighet til å hente mer informasjon gjennom internett, bøker og eventuelt andre kilder de måtte ha. Skal jeg skrive om planetene? Alle planetene blir veldig mye. Da kommer du til å få masse skriving. Så velg ut noen. Begynn på noen og skriv om det mest interessante. Fredrik, kan jeg skrive om romstasjoner? Ja, det kan du gjøre. Kan du få med sånn, hva romstasjonene, om hva de gjør for noe, kanskje? Og om vi kan se dem eller ikke. Prøv å få med det. Hva det er for noe? Fordelen med å skrive hoveddelen først er at elevene får holdt fokus på det de ønsker å skrive om. En fare ved å skrive innledning først er at eleven bestemmer seg for en innledning, og så sklir hoveddelen ut til helt andre ting etterpå. Når de er ferdig med hoveddelen, så er det enklere for dem å skrive en kort innledning som passer til hoveddelen, enn motsatt. Hvor mange avsnitt skal vi skrive? Dere skal dele opp i avsnitt, ja. Det var et bra spørsmål. Da skal altså avsnitt, husker jeg, det er altså et lite mellomrom. Få en liten pause i teksten. Og hvis dere for eksempel skal skrive om stjernebilder og en planet, for eksempel, så må dere ha avsnitt mellom de to. Når det gjelder avsnitt, så er det et tema som elevene har en del utfordringer med. De har en tendens til å sette sammen flere temaer inn i samme avsnitt, og da stiller jeg dem gjerne spørsmål, så de kan prøve å se selv, er det noen temaer her som kunne vært skilt fra hverandre og skape litt mer orden i teksten deres. Da skal vi begynne å snakke om respons. Vi skal gi hverandre respons på det vi har skrevet. Og da skal vi gå sammen to og to, og så skal vi lese den hoveddelen for hverandre. Og skal den andre gi respons. Og for at det skal bli litt enklere, så skal vi ha to spørsmål vi skal ha i hodet når vi skal gi respons. Når den ene leser teksten sin, så skal den andre tenke ut. Spørsmål 1. Er det noe som er uklart skrevet, altså noe dere ikke forstår? Og spørsmål 2. Er det noe som er viktig som mangler? Når dere hører hoveddelen til den som leser for dere, og dere tenker, her manglet det noe som var viktig. Da må dere si det, og så fortelle at kanskje dere kan skrive det og det for å få det til å bli klart. Vær så god, og sett dere sammen og jobb med respons. Fagtekst om satellitter. Det er mange ting som kretser rundt jorda. For at vi skal få TV-signal og snakke i mobil, trenger vi satellitter. Disse satellittene er sendt ut fra verdensrommet og går i bane rundt jorda. Romstasjoner går også i bane rundt jorda. På romstasjonen blir de sendt opp i verdensrommet. På et rom er det folk som følger med romskip og passer på at de går greit. Men kan jeg si litt om hvordan satellitene ser ut? Det kunne jeg gjort. Og så lurer jeg på hvordan rom, du mener en basestasjon, eller hva kunne jeg skrive om det? Disse elevene er i startfasen når det gjelder å arbeide med respons. De trenger øving, og vi øver jevnt og trutt på det. Det er viktig for dem å ha konkrete spørsmål når vi jobber med det, slik at de ikke blir stående fast i hva de skal forbedre. Og da å ha 2-3 spørsmål som vi kan arbeide med i en sånn fagtekst, er veldig nyttig for dem når de skal gi hverandre respons.
Jep, da har alle sammen fått den responsen de skal ha på sin tekst. Og da skal dere sette ned deres egen tekst igjen, og så skal dere gjøre opp de gjøre de endringene som dere har fått respons på. Hva mer er det du kan tenke å skrive om Mars, da? Jeg vet ikke helt det. Du har skrevet at du har funnet vann på Mars. Hva betyr det? Kan se på her, her står det at forskere har funnet vann på Mars. Da kan det også være liv der. Så det kan jo få med at det er vann der, det betyr at da kan det være at det finnes levende vesener der. En typisk tilbakemelding som jeg kan gi til dem i et slagtivt arbeid, er å få dem til å utvide det de allerede har skrevet litt. De har gjerne skrevet få setninger om hvert tema, for eksempel en planet, og da gir jeg dem tilbakemelding på hva mer de kan få inn av informasjon om hver enkelt planet. Ok, da ser jeg at folk har kommet veldig bra i gang og jobbet godt med hoveddelen sin. Da skal vi snakke litt om innledning. Går an å starte en innledning med: har du noen gang undret deg? For eksempel hvis du skriver en planet, da. Har du noen gang undret deg over hvordan det ser ut på Mars? Det kan være en start på spørsmål, og da skjønner leseren, her kommer det noe om Mars. Da skal vi lage en innledning sammen. Har du noen gang undret deg over hvordan det ser ut på andre planeter? Det har jeg. Hva kan det komme videre da, Therese? I denne fagteksten vil jeg skrive om hvordan andre planeter ser ut. Det kan vi ta. Da har dere fått et eksempel på en innledning og fem forskjellige tips til spørsmål som dere kan bruke til å starte innledningen med. Så nå skal dere sette dere ned og skrive en innledning hver og bruke en av de spørsmålene her. Denne gangen brukte vi spørsmål i innledningene våre, fordi at det er naturfag, så passer det godt med spørsmål siden det er et undrende og et grublende fag. Jeg modellerte ved å lage noen eksempler på tavla på hvordan innledningen kunne være, og deretter fikk elevene komme med eksempler på hvordan det de gjøres ferdig. Dermed ble dette en fin støtte for elevene på hvordan de skulle bruke innledningen når de skal skrive selv. Har du hørt om Mars, Tellus eller Venus? Det er jeg, og det er det jeg skal skrive om, og her kan du se. Flott! Har du hørt om Mars, Tellus og Venus? Begynte Ida. Var det et spørsmål? Ja. Brukte Ida noen fagbegrep her? Vegard Jørgen det? Mars, Tellus og Venus. Hun brukte navnene på planeten jeg på det. Og hun brukte ordet planet vel også. Det var ganske tydelig beskjed om hva som skulle være med i hoveddelen til Ida. Flott, da skal vi ta en til. Jeg vil gjerne høre Iselin sin. Har du noen gang undret deg over hvordan det ser ut på andre planeter? Det har jeg, og derfor har jeg skrevet om Jupiter, Mars, Venus, Tellus og Saturn. Takk! Og da er vi ferdige med hoveddelen, vi er ferdige med innledninga, og da sitter vi igjen med avslutning. Vi må alltid ha en fin avslutning på fagteksten vår. Og hva er det som er viktig da når man skal skrive en avslutning? Den skal ikke være lang, men den skal henge sammen med innledninga. Har vi snakket om noe i innledninga, så må vi på en måte ta tak i det litt igjen i avslutninga. På samme måte så må vi se på hva vi har skrevet i hoveddelen, og så skal det er dette, og avslutte med å si at det er dette vi har skrevet om nå. Ok, da kan vi bare sette i gang nå og skrive en avslutning som passer til den hoveddelen deres. Vær så god. I denne fagteksten har jeg skrevet om Mars og Jupiter, to helt forskjellige planeter. Forskjellen mellom planetene er at Mars er liten og Jupiter er veldig stor. Kjempefint. Da har du fått veldig klart fram hva du har skrevet om. Du har til og med kommet med et lite eksempel på slutten her på den viktigste forskjellen. Det å skrive avslutningen i en egen del er med på å bevisstgjøre elevene om at en tekst er bygd opp med en innledning, en hoveddel og en avslutning, slik at avslutningen ikke blir bare en forlengelse av hoveddelen. Ok, da vil vi høre en avslutning til slutt.
Og da, Naomi, vil vi gjerne høre din avslutning. Kan du komme fram hit og så lese opp avslutningen din for hele klassen? Så må alle sammen se på Naomi og høre nøye etter på det eksempelet vi får her. I denne fagteksten har jeg skrevet om naturlige satellitter og unaturlige satellitter. Månen er en naturlig satellitt som går rundt jorda i bane. Mennesker har sendt opp unaturlige satellitter som vi bruker til mobil, TV og GPS. Tusen takk! Kjempefint! Flott avslutning på en kjempebra arbeid med fagtekst. Nå har elevene skrevet en innledning og en hoveddel og en avslutning hver for seg. I tillegg har de fått respons på de forskjellige delene, slik at nå skal de hjem og sette sammen disse bitene til en sammenhengende tekst og finpusse de eventuelle responskommentarene de har fått, og så levere dem til meg når de er ferdige.